Hallo, og velkommen til Nasjonal Jazzscene her på Victoria. Velkommen til dere som her, og velkommen til alle de som sitter hjemme og følger med på streaming av konserten. Dette andre kveld av feiringen av plateselskapet Rune Grammofon, som feirer 20 år i år. Vi hadde en fantastisk kveld i går med Maja Ratje og Motorpsycho. Stor stemning her i huset. I kveld skal vi også presentere to band. Først så kommer den svenske trioen Fire, og etter en kort omrigg Hedvig Mollestad trio. Hedvig er her med helt fersk plate som kom ut denne uka her, Smells Funny. Den selges ned i platebutikken til Rune. Der har han også plate med Fire. Så da er det en stor glede for meg å introdusere Fire, Mats Gustafsson, Anders Verlin og Johan Bertling. Thank you.
Yeah.
Thank you all for listening to live music. And thank you so much for buying records, especially Runa's records. So I promised him not to say anything today because he doesn't like it. But I would like to dedicate the next song for him to him. It's called The Rex. And you all know what that means, right? It means the king. Thank you.
Thank you.
Thank you.